Mitt navn er Ivar Skeie. Jeg er overlege i Sykehuset Innlandet og jobber med LAR-behandling i DDPS på Gjøvik. Og er dessuten forsker ved Senter for rus- og avhengighetsforskning ved Universitetet i Oslo. Dette foredraget omhandler innvirkningen av LAR på overdosedødelighet i Norge, både blant LAR-pasienter og utenfor LAR. Vi vet at det er en stor overdødelighet blant opioidavhengige generelt, både i Norge og internasjonalt. Og overdosedødeligheten er spesielt høy. Vi vet videre at dødeligheten reduseres når pasienter er i behandling, ikke minst når de er i LAR, men også annen type behandling. Og vi vet også at LAR-medikamenter, og særlig metadon, er årsak til overdoser og dødelige overdoser, og at det i hovedsak skjer utenfor LAR, ikke blant LAR-pasienter. Overdosedødeligheten i Norge. Hvis vi ser på antall narkotikarelaterte dødsfall i de siste 10 årene i Norge, så har den ligget relativt stabilt etter å ha falt mye fra rundt 2000 fram til ca. 2003. Vi ser her at det er opioider som hele tida har vært den dominerende dødsårsaken. Ca. 80% av overdosedødsfallene i Norge skyldes opioider. Og så er det en del som skyldes sentralstimulerende stoffer, og særlig amfetaminer, men også kokain hører til her. Og så er det noen som dør av andre stoffer, og så er det noen som dør av det som på denne grafen er kalt ruslidelser, der man ikke har en spesifikk oppfatning av hvilket stoff som har ført til det, men der man antar at det er et overdosedødsfall ut ifra en helhetsvurdering av situasjonen rundt dødsfallet. Men altså ca. 80% av dødsfallene skyldes opioider. Hvis vi ser på opioidene spesielt, så ser vi at det har vært et fall fra rundt 2009 til 2013. Men at det var en liten økning igjen i 2014, men det er ikke kommet med på denne grafen her. Og når vi går inn og ser på hvilke typer opioider som forårsaker overdosedødsfall, så har det vært en interessant endring i de siste årene ved at andelen som har vært forårsaket av heroin, har falt betydelig. Den har steget litt fra 2012 til 2013, og den steg videre ytterligere noe til 2014. Så er den brune linja her, det er metadon. Og den hadde da en stigende tendens fra rundt 2010 og fram til 2012. Og så falt den litt igjen i 2013, og den falt også ytterligere litt i 2014. Slik at i 2012 så var det like mange som døde av heroin og metadon i Norge, mens det nå igjen er sånn at det er en del flere som dør av heroin enn av metadon. Den grønne streken, det er såkalte andre opioide legemidler. Og det er da stort sett sterke smertestillende opioider, som da har som indikasjon smertebehandling, men som da også brukes illegalt på det illegale markedet, og som da forårsaker en del dødsfall. Og grovt sett så kan vi si at det er tre grupper som i 2012 var like store, altså metadon, heroin og de andre opioide legemidlene, og at nå da har vært en viss økning i heroin og en viss fall i metadon de siste par årene. Men dette er relativt små tall vi opererer med, slik at endringer fra år til år skal man ikke legge altfor mye vekt på. Og det kan være en del tilfeldighet i svingninger fra år til år. Når vi ser på dødeligheten i LAR i Norge i 2014, så dette er først en graf som viser dødeligheten i LAR, altså hvor stor andel av LAR-pasientene i de ulike årene fra 2000 til 2014 som har dødd mens de har vært i LAR-behandling.
Og det ser vi at det ligger relativt stabilt, og det pendler litt sånn rundt 1%. Altså ca. 1% av LAR-pasientene dør per år av ulike årsaker. Kanskje en viss økning de siste årene, noe som er, kanskje kan ha sammenheng med at gjennomsnittsalderen er økende, og at det blir flere gamle pasienter i LAR. Dette er en oversikt over dødsfall i LAR i Norge i 2014, der vi har sett på hovedårsak til døden og kjønn og alder. Og dette omfatter ikke riktig alle pasienter som er døde i LAR, men det er de vi har fått inn mer detaljerte opplysninger rundt dødsfallene fra de ulike LAR-behandlingssentrene rundt i landet. Og det er, vi har fått inn sånne registreringsskjemaer for 82 av i alt ca. 100 pasienter som døde i LAR-behandling i 2014. Og da ser vi, hvis vi går ned på midt på denne tabellen, så ser vi somatisk total, står det der, og det er altså alle pasienter som er døde av ulike somatiske sykdommer som dødsårsak. Og der ser vi at totalt sett er 63% av dødsfallene skyldes somatisk årsak. Og det er 38 dødsfall, 5 skyldes leversykdom, inklusive leverkreft, og det er i all hovedsak hepatitt C-relaterte dødsfall. Og så er det alvorlige bakterielle infeksjoner, står for 7 dødsfall, kreft som ikke er leverkreft, 6, hjerte-karreårsak, 10, nyresykdom, 3, og annen somatisk årsak er 38. Vi ser at det er en litt sånn ja, at det er, det er noen flere menn enn kvinner, som også flere menn enn det mannsdominansen i LAR skulle til. Det er flere menn i LAR enn det er kvinner, men det er antallet som dør av somatiske årsaker, er andelen er høyere enn generelt for fordelingen mellom kjønnene i LAR-behandlingen. Når det gjelder overdoser, altså de som dør av inntak av rusmidler, eller der det blir den offisielle dødsårsaken på dødserklæringen, så er det 20% av de med kjent dødsårsak. Det er 12 pasienter. Og så den tredje gruppen er det vi kaller voldsom død, som består av drap, selvmord og ulykker. Og det er 10 pasienter, eller 17%. Og så er det totalt 22 av de 82 pasientene der vi ikke har kjent dødsårsak. Og de prosentene som jeg oppga i stad, det er prosenter av de med kjent dødsårsak. Tidspunktet når dødsfallet inntrer er viktig og er interessant. Og når vi har sett på dette i detalj, så er tidsrommet akkurat rundt avslutningen av inntak av LAR-medisiner og de første dagene etter det viser seg å være eller viktig. Hvis vi ser av de 82 pasientene som den forrige tabellen var bygd på, så var det 76 av 82 pasienter som døde mens de var i aktiv medisinering. Og av disse så døde 66 av somatisk årsak, 16% overdose og 18% av en voldsom dødsårsak. Og 20 har vi ikke kjent dødsårsak. Og så, hvis vi da ser på de som er døde i løpet av de 5 første dagene etter at de inntok sin siste LAR-medisindose, eller fikk utlevert LAR-medisinen siste gang, så, og det er 6 pasienter, og de har vi da i den forrige tabellen definert som å være i LAR-behandling, altså de første 5 dagene etter inntak av siste dose. Så da ser vi at det er bare 25%, altså 1 person som er død av somatisk årsak. Og så er det
75%, tre personer, som er død av overdose, og så er det ingen av voldsom død, og så er det to av ukjent årsak. Og hvis vi ser på fra 6 til 30 dager etter avsluttet medisinering, så ser vi samme tendensen, altså 60% er død av overdoser, 20% somatisk, 20% voldsom død, også noen som vi ikke kjenner årsaken på. Hvis vi ser på hele perioden, eller første måneden etter avsluttet medisinering, da er det 13 personer som er døde den første måneden etter, og da er det stadig 2/3, 67% er døde av overdoser, og 20% somatisk, og noen av få av voldsom død. Og det samme igjen, hvis vi ser med alle som har avsluttet medisinering, men som er registrert inn i, eller som er meldt som dødsfall i LAR, selv om medisineringen er opphørt, så ser vi det samme, så det omfatter da også flere enn de personene som er det første måneden, altså de som der det har gått mer enn en måned, så ser vi det samme, altså 69% er død av overdose, mens 25% er død av somatisk årsak. Og det er det vi ser igjen på den nederste pilen her. Sånn. Så det vi ser er at det er et markant skifte når det gjelder overdosene i når vi sammenligner det perioden da man er i behandling, med den perioden som er etter at behandling er avsluttet, og spesielt da den aller første tida etter at behandling er avsluttet. Og da, det er et viktig poeng, og som det er viktig å også ta hensyn til i den kliniske behandlingen her, og det understreker at perioden rundt avslutning, og spesielt avslutning, da pasienter faller ut av behandling, der det ikke er planlagt avslutning, men der de slutter å hente medikamentene i stor grad, og går over til illegal inntak av rusmidler, ja, det er en spesielt risikabel periode, som man må prøve å intervenere i forhold til, og før og at man bør reagere på krisetegn som i behandlingen før pasientene forlater LAR. Her har vi også sett på hvilke medikamenter pasientene, hvilke LAR-medikament pasientene brukte når de døde, eller som hadde stått på rett før de døde. Her har vi da også inkludert de som er døde de fem første dagene etter opphørt medisinering. Og da ser vi at av somatisk sykdom så er det mange flere som er døde, som har stått på metadon enn på buprenorfin. I Norge i 2014 så var det ca. 43% av pasientene som brukte metadon, og 57% brukte buprenorfin. Og noen ytterst få brukte andre opioider som LAR-legemiddel på helt spesielle indikasjoner. Der ser vi at metadon dominerer den somatiske sykdomsgruppen, dødsårsaksgruppen. Og det er ikke så rart. Det er 26 der mot 12 på buprenorfin, eller buprenorfin kombinert med naloxon, altså subuksone. Og grunnen til det er nok at i starten, eller de første årene av LAR, så var det bare metadon som var tilgjengelig, og svært mange av de som startet først, de har stått på metadon hele tiden og bruker metadon fremdeles, og at det er en aldersvridning i retning av metadon, slik at mange av LAR-veteranene står på metadon, og det er også der den dødeligheten er størst, slik at det forklarer i stor grad dødeligheten av somatisk årsak og overvekten av metadon der. Når det gjelder overdoser, så er det likt, altså det er 6 som er død av metadon, og 6 som er død av buprenorfin, eller på buprenorfin. Og så er det voldsomme dødsfall, der er heller ingen vesentlig forskjell, 4 på metadon, 6 på buprenorfin. Og av de ukjente så er det flere på metadon, 15 mot 6 på buprenorfin. Det kan ha noe tilsvarende forklaring som det med somatisk sykdom kanskje, at det er veteranene som står på metadon i stor grad. Og totalt sett så er det da 51 som er døde på metadon og 30 på buprenorfin. Det som er for så vidt litt interessant her, men som man ikke skal dra for langt fordi det er små tall, er at vi ikke ser noe tydelig forskjell på overdoserisiko mellom de som står på metadon og de som står på buprenorfin. Oppsummering,
somatiske årsaker dominerer, og økende alder er sannsynligvis den viktigste forklaringen for det. Og det andre, og som er veldig viktig i denne sammenhengen, er at LAR har stor overdoseforebyggende effekt. Det er, eller var ved utgangen av 2014, ca. 7500 pasienter i LAR, og vi regner at det er sånn rundt 50% av de opioidavhengige, de som er, kan være målgruppe for LAR, mens bare 5-10% av alle overdosedødsfall skjer blant LAR-pasientene. Og det gjelder også hvis vi tar inn denne perioden umiddelbart etter avslutning av LAR-behandling, eller LAR-medisinering. Og det viser da at LAR har en stor overdoseforebyggende effekt for de pasientene som er i LAR. Men så er den andre siden av dette, som jeg nevnte i stad, er det et ikke ubetydelig antall pasienter som dør av overdose, spesielt på metadon, kanskje også noen på buprenorfin, men det skjer da i all hovedsak utenfor LAR. Og det er jo et alvorlig problem og et tragisk faktum at da den behandlingen som redder mange liv for de som er i behandling, at den har som en utilsiktet paradoksal bieffekt at andre pasienter kan dø av de medikamentene hvis de kommer på avveie. Vi skal prøve å se litt på denne dynamikken, samspillet mellom LAR og det illegale opioidmarkedet. Og da er dette er da en slags teoretisk modell som jeg nå vil legge fram, og den bygger da på noen forutsetninger, jeg skal da beskrive de forutsetningene her nå. Mesteparten av det illegale opioidmarkedet det består av etablerte opioidavhengige, men noen er også ikke-avhengige problembrukere, som er mer sånn sporadiske brukere av illegale opioider, og som går mer inn og ut. Men hovedtyngden består av etablerte opioidavhengige. Og tilgangen på illegale opioider, altså det som finnes og du får kjøpt på gata i det illegale markedet, det er for det første illegalt innført, altså innsmuglet opioider, og der er nok heroin sannsynligvis det absolutt viktigste middelet. Og det andre er at det er lekkasje av legemidler, altså legemidler som er forskrevet i LAR, men som da brukes av folk som ikke er i LAR. Og det tredje er lekkasje fra annen legeforskrivning, altså vesentlig smertebehandling. Og for det tredje så er det sånn at opioidavhengige i veldig stor grad skaffer seg opioider så sant det er mulig, og at de gjør veldig mulig mye for å få tak i opioider når de er avhengige. Og valget av illegalt opioid det påvirkes av hvilke stoff de foretrekker, og som de liker best og helst vil ha, og hvilke stoffer som er tilgjengelige, og til hvilken pris de er tilgjengelige. Hvis vi tenker oss at den rosa bobla her, at det er LAR, og den lyseblå til høyre er det illegale opioidmarkedet, så ser vi på denne modellen her at disse to boblene, eller sirklene, de skjærer hverandre, og at den overlappsonen, det er da LAR-pasienter som da i tillegg til å være i LAR, bruker opioider på en ikke-medisinsk måte, og det kan enten være at de bruker heroin i tillegg, eller at de bruker LAR-medikamenter på en annen måte enn det det er tiltenkt, altså at de for eksempel injiserer metadon eller buprenorfin. Og så er den grønne aksen nederst her, det er overdoserisikoen. Og da har jeg sagt at til høyre så er den høy, altså det illegale opioidmarkedet, der er det høy og grader av høy overdoserisiko. Og i LAR så er det fra veldig lav overdoserisiko for de LAR-pasientene som fungerer godt og er stabile og bruker medikamentene sånn som de skal. Og så er det økende grad av risiko etter hvert som man bruker eventuelt andre rusmidler og ruser seg, eller bruker andre opioider spesielt. Slik at den grønne aksen nederst, den går da fra veldig lav overdoserisiko helt til venstre til høy overdoserisiko helt til høyre i det illegale markedet.
Veien inn i det illegale opioidmarkedet, det er jo sånn at alle som blir opioidavhengige, de kommer inn i det illegale markedet. Det er ingen som ikke er opioidavhengige som går rett inn i LAR. Men de kommer inn i det illegale opioidmarkedet. Og da er nok den viktigste innfallsporten der heroin. Altså at de begynner å bruke heroin på ulike måter og blir avhengige. Men så er det også noen andre veier inn. Det er noen som bruker LAR-medikamenter. Og da er satt spørsmålstegn etter hvor mye det er. Vi har ikke helt gode tall på det, men vi vet at det helt åpenbart er en del som utvikler opioidavhengighet på grunn av lekkasje av LAR-medikamenter, og at det nok i hovedsak gjelder buprenorfin og i mindre grad metadon. Metadon brukes i all hovedsak av etablerte tunge opioidavhengige, mens buprenorfin i noen større grad brukes i det mer sånn eksperimenterende rusmidlet og på en måte har et slags sånn image av å være et litt mindre alvorlig og tungt opioid enn for eksempel metadon og heroin. Og så er det en del som kommer inn ved bruk av andre opioider, og en del av dette med andre opioider kan dels være smertebehandling, og at det glir over fra å ha vært en smertebehandling til å bli en avhengighet og bruk av illegale opioider. Og en del bruker andre opioider som et rent rusmiddel eller rekreasjonsmessig bruk, og ikke som smertemidler i utgangspunktet. Men dette er i hovedsak veiene inn i opioidavhengigheten og inn i det illegale markedet. Det som skjer når pasienter blir inkludert i LAR, er, hvis vi begynner ovenifra på disse grå pilene, er at hvis man en person som lever i det illegale opioidmarkedet og blir inkludert i LAR og blir en stabil LAR-bruker som bruker medikamentene sine på den måten de er tiltenkt og som ikke ruser seg på andre ting, så vil vedkommende forflytte seg langt til venstre på denne grønne aksen fra en høy overdoserisiko over til en lav overdoserisiko. Den andre grå pilen, det er tenkt av en som går fra det illegale opioidmarkedet og over og blir en ustabil LAR-pasient, så vil overdoserisikoen reduseres mye mindre enn for den pasienten i pilen over, men den vil allikevel reduseres, og reduseres betydelig. Går vi på den tredje grå pilen, så det vil være LAR-pasienter som er ustabile, og som da har perioder da de fungerer godt og er i hovedsak rusfrie, og så har de perioder da de fungerer mindre godt og er ustabile og bruker rusmidler og kanskje injiserer sine egne LAR-medikamenter osv. Og de vil da svinge mellom en lav overdoserisiko og en høyere, men alt i alt en lavere enn om de er i det illegale rusmarkedet. Og den fjerde grå pila, det er pasienter som går inn og ut av LAR, altså som faller ut og plutselig slutter å hente medikamentene sine og i stedet bruker heroin for eksempel. Og de vil da gå ifra en høy overdoserisiko utenfor LAR til en lavere overdoserisiko som mer og mindre stabile eller ustabile LAR-pasienter. Men her ser vi at disse pilene, de grå pilene, de har jo alle orientert mot venstre. Altså at de går inn fra høyere til lavere overdoserisiko ved å bli tatt inn i LAR. Og de som faller inn og ut av LAR, der går det begge veier, fordi de går begge veier, og risikoen øker når de går ut, og avtar når de kommer inn igjen i LAR. Men som jeg viste ut fra de tallene fra 2014, så er akkurat den der perioden da de faller ut av behandling, det er en høyrisikoperiode for å dø av overdose. Så er det veien ut av opioidavhengighet, altså det å bli helbredet på en måte, eller det å komme ut av avhengigheten og klare å fungere uten opioider. Og det kan man gjøre fra det illegale markedet på to måter, enten ved at man dør, eller ved at man blir opioidfri, og det er de opioidfrie selvsagt som da kommer ut av avhengigheten. Dødsfallene, det er bare en måte der man forsvinner fra det illegale markedet. Og hvis man tar utgangspunkt i LAR, så kan man da også dø i LAR og falle ut av LAR på den måten. Eller man kan forlate LAR
etter en planlagt avslutning av behandlingen og bli opioidfri. Og det er da veien ut av opioidavhengighet. Den er ikke enkel, men det er en del som klarer det. Og som vi må støtte når de gjennomfører det. Absolutt. Men dette er da måten å komme ut av markedet på. Og så er spørsmålet hvordan dynamikken mellom den rosa og den grå bobla her er, mellom LAR og det illegale markedet. Og det vi da ser på som kanskje, eller ser på som det vi ønsker å oppnå, er at LAR blir stor og at det illegale markedet blir mindre. Og at de som da kommer inn i markedet med, i form av heroin eller illegale andre opioider, at de, hvis de har utviklet en avhengighet, at de kommer over i LAR og får en vesentlig lavere overdoserisiko i LAR enn ved å stå utenfor. Og det betyr da at vi må blokkere på en måte rekrutteringen av nye pasienter inn, eller nye personer inn i det illegale markedet, og så prøve oss å stenge tilførselen av illegal opioid og hindre at folk begynner å bruke det og blir avhengige på den måten. Og når man først er blitt avhengig og er i det illegale markedet, så må flest mulig komme over i LAR og få behandling der. Og så eventuelt da, hvis det lykkes at de blir opioidfri, og det blir stabilt over lang tid, så kan man vurdere om de skal avslutte LAR. Konklusjonen blir da at for det første at det er et dynamisk forhold mellom LAR og det illegale og ikke-medisinske opioidmarkedet. Både når det gjelder flyt av personer og av stoffer og av inntaksmåter med ulik risikoprofil. Og LAR påvirker størrelsen av det illegale opioidmarkedet. Antallet personer i det illegale markedet, det reduseres når personer går inn i behandling, da i LAR her. Men det øker når personer rekrutteres til opioidavhengighet via LAR-medikamenter, som er på avveie. Og jeg tror, uten at vi kan belegge det helt med klare tall i Norge foreløpig, at den reduserende effekten sannsynligvis er større enn den utvidende effekten. Altså at, det er, at LAR i sum fører til at det illegale opioidmarkedet blir mindre. For det tredje så reduseres risikoen for overdosedød dramatisk når opioidavhengige er i LAR sammenlignet med når de er utenfor LAR. Og for det fjerde, opioidavhengige bør over fra det illegale opioidmarkedet til behandling i LAR. For det femte, at LAR-medikamenter som lekker til det illegale markedet, det konkurrerer med og fortrenger heroin. Det er et dynamisk forhold mellom ulike stoffer i det illegale markedet. Og for det sjette så bidrar LAR-medikamenter, og særlig metadon, i betydelig grad til overdosedødeligheten, og det er et viktig poeng. Og derfor så er det viktig at man reduserer lekkasjen av LAR-medikamenter så langt det er mulig, men det er ikke realistisk at vi kan fjerne det helt. Men vi må ha en betydelig innsats for å gjøre den lekkasjen minst mulig, slik at risikoen for overdosedødsfall utenfor LAR blir minst mulig. Men man må samtidig være årvåken overfor utilsiktede, paradoksale effekter av sånne systemiske styringstiltak i LAR-feltet. Så den eneste måten man kunne gardere seg for at ikke noe av LAR-medikamentene kom på avveie, ville sannsynligvis være å kreve inntak under observasjon 7 dager i uka for alle LAR-pasienter i Norge. Og for det første ville det være ekstremt ressurskrevende, og for det andre så ville det sannsynligvis føre til at de mista en god del LAR-pasienter som ville gå fra LAR, mer eller mindre velfungerende i LAR, til å gå ut i det illegale opioidmarkedet med økt overdoserisiko. Så det er på ingen måte sikkert at resultatet av en sånn veldig stram overvåkningspolitikk ville føre til at overdosedødeligheten totalt sett gikk ned. Og dette med paradoksale utilsikta motsatte bieffekter av tiltak, det er viktig på dette feltet.